Vi kan ikke forandre på de religiøse skriftene, hevder mange, med henvisning til Koranen og Hadithene. Også jeg mener det. Vi kan ikke. Men vi kan gradvis få til å realisere en mer og mer liberal tolkning av skriftene. En tolkning som tar i betraktning den enorme utviklingen som menneskeheten har gått gjennom de siste 1500 årene. Slik det i sin tid skjedde med kristendommen. Da det imidlertid en forutsetning at storsamfunnet konsekvent og uten nølen tilkjennegir at det ikke aktuelt å gi fundamentalistiske krefter noen som helst anerkjennelse og innflytelse. Samtidig med at storsamfunnet gir like konsekvent sin fulle støtte til de moderate og sekulære kreftene innenfor muslimenes rekker. Og det ikke minst viktig at storsamfunnet hegner om de modige stemmene som utfordrer mørkemannskreftene innenfor islam. I sånn måte er dommen mot seg nedslående, og tilkjennegir at det finnes krefter i det norske rettssystemet som er tilhengere av en relativisert tolkning av rettsreglene relativt til kulturelle og religiøse føringer, at loven ikke helt lik for alle. Det en meget farlig praksis.